Du kan rake løv. Du kan lage udon-nudler fra scratch. Som du nå ser, så er det massevis av ting du kan lære deg og bruke tiden på som du ikke hadde kunnet gjøre hvis du hadde fått en turnusstilling eller list-1-stilling da. Så kanskje det å stå fast i karrieren sin egentlig er en form for uforutsett overraskelsesgave? Om jeg kan komme nå? Ja, selvfølgelig.